Hei, Sand. Hei og velkommen til første timen av Her fra Bergen offentlige bibliotek. I dag skal vi se her på The ABC Murders, og det er jo et spill av med karakteren Poirot fra Agatha Christie sine bøker. Dette er jo kanskje en karakter som er kjent og kjær for mange, spesielt nå i påsketider. Da har jo det ofte gått som hørespill og som TV-program på TV. Så dere som har vært utsatt for både hørespill og TV-program har sikkert sett dette før. Men heldigvis er jeg ikke alene her i dag. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg Grim. God dag, Grim. God dag, Lasse. Har du noe sterkt forhold til Poirot eller Agatha Christie-bøker? Eller blir dette din første opplevelse? Nei. Da, hvis det er motpolen, så jeg har jo sikkert et skikkelig sterkt forhold til både Agatha Christie og på. Så fra 0 til 1, rett og slett. Du er mer på 1 enn 0. Da er jeg mer på 1, ja. Det er helt riktig. Jeg har sett masse på det på TV. Det er lenge siden sist. Men jeg blir jo like overrasket der. Hva er den korrekte uttalelsen av Poirot? Er det Poirot? Hvordan ville du uttalt det? Jeg liker jo den moderne norske versjonen av Poirot. Poirot. Ja. Stemmer. Men det er vel Poirot. Jeg tror nok vi kommer Poirot til å høre litt diverse versjoner av den uttalelsen i løpet av dagen. Ja. Jeg er for det. Men ja, vi har også med Helene, som dere har hørt så visst. God dag, Helene. Hello. Jeg har blitt utsatt for dette her, ja. Du har blitt utsatt for Poirot før, ja. Ja, jeg tror det i hvert fall. Jeg tror jeg har blitt utsatt for... på TV, ja. Ikke hørespill. Ja, dette er jo noe som har gått i loop, vil man påstå, i perioder på NRK, vil jeg tro. Ja, jeg tror jeg aldri har sett en full episode eller noe sånt, men jeg tror jeg har liksom noen klipp i hodet som jeg ikke vet om typ jeg har sett på nett i ettertid, eller, men jeg tror jeg har sett noe på TV. Enten så er det Poirot, eller så er det Miss Marple, eller så er det Midsommar Murderer, det har jeg sett mye av. På eget initiativ. Men Miss Marple og Poirot, det er utsatt. Hot tip, disse her seriene vi snakker om, Miss Marple, Midsommar Murderer og så klart Poirot, er jo også serier vi har hatt som DVD-biblioteket. Nå vet jeg ikke om det eksisterer så mange av de lengre, men det er verdt å gå inn på bergenbibliotek.no og søke på dem. Vi har jo så klart bøkene. Vi har også kanskje noen av DVD-ene. Ja, absolutt. Så Miss Marple på hylle her om dagen. Oh, ja, men det er bra. Du har dere et hot tip fra fane her i hvert fall. Marius, du sa jo at du hadde tirsdag på Euro. Hva hadde du kalt det? Poirot pizza. Ja, men det er bra. Så du er vel kanskje den mest oppdaterte på Poirot? Du er eksperten vår. Ja. Yes. Spør meg om alt. Ja, så du har allerede løsningen til The ABC Murders, antar jeg? Det er spoilers. Oi, du må ikke spoile noe, Men vet dere hva? Vi begynner med raskt å sette inn våre forventninger her før vi går i gang med spillet. Grim, ja, hva forventninger har du til dette spillet? Jeg forventer å bli amazed. Ja, det er godt. Det er godt å høre. Jeg vil ha en slags... Telltale Games Experience, hadde de fått lov å fortsette å eksistere som selskap. Det er jo det. Så forventer du at her blir det zombier og armavskutting og så videre? Nei, altså det blir Poirot-versjon. Ok, så det er fortellingsmetodikken, fortellingsinnholdet, dybden kanskje. Det du skal få etiske valg. Ja. Ja, eller i hvert fall en sånn pek-og-klikk-sak. Det er vel... Etisk pek-og-klikk. Ja. Telltale Games. Hva tenker du, Helene? Hva får vi her? Hva forventer du fra ABC Murders? Jeg forventer litt ABC og Murders. Ja, du har hedget det godt, hører jeg. Litt alfabet bonus hvis alfabetsangen eller suppe dukker opp. Alfabet kjeks, kanskje? Nei, jeg... Altså, når jeg ser liksom på menyskjermen her, så minner det meg litt grann om animasjonen fra sånn som Professor Layton og litt sånne ting. Så jeg får litt sånn vibber av at vi skal løse gåter og sånne type ting. Kanskje litt pek og klikk. Og det kommer til å være et mord, om ikke flere. What? Hvorfor rister du på hodet, Marius? Nei, det var pek og klikk, kanskje. Men hva tenker du, Marius? Hva er dine forventninger her om dette? Det virker som du har sterke forventninger og sterke meninger. Altså, dette er jo klassisk Agatha Christie, så jeg forventer et sterkt rolle
Galleri. Rollegalleri. Ja. Jeg trodde du skulle se rollespill. Ja, din din, ja. Forventer en godt, selvfølgelig. Den, jeg håper den følger boken til prikket, ellers blir jeg veldig sur. Ja, ja. Forventer å bli emosjonelt investert. Ja, men det er bra å høre. Ja, jeg personlig gleder meg til på en råta og trekker ut fireballen sin. Dette er jo veldig tidlig. Jeg høres meg litt, men ja. Neida, men jeg forventer jo at dette skal være mysteriesøking. Jeg forventer at den er rimelig nær historiefortelling. Du må finne clues og finne løsninger og gå videre gjennom fortellingen. Mm. Men jeg håper at det gir deg en mulighet til å gjøre feil, som gjør at du får false ends. Sånn at altså, du velger feil mistenkt. Du gjør feil clue. Jeg håper det, jeg vet ikke om det. Du velger feil, så dør du. Altså, hvis vi ser oppe i venstre hjørne, så er det noe med ego points. Ja. Så jeg vet ikke helt hva det er. Det handler vel, jeg vet jo, jeg har jo lest litt av denne boken. Dessverre lånte jeg på norsk, jeg har ikke gode opplevelser med å lese på norsk, så jeg foretrekker alltid å lese ting på engelsk når jeg leser. Så jeg har ikke kommet så veldig, veldig langt til denne boken, men jeg har fått med meg at Poirot er veldig glad i barten sin. Så kanskje ego points er knyttet til barten. Mhm. Men vet du hva? I dag er det Helene som står på kontrollen, eller som sitter med kontrollen, kanskje. Så kill-counteren, death-counteren, er det nå Helene som er skyldig i? Vær så god, sett i gang. Du er skyldig. Det er det som er plot-twisten, er at det er vi som blir mordet. Collect ego points by acting in the same way as Poirot, står det der. Ja. Okay. Så hvis vi følger... Hvis du følger boka, så blir du Poirot. Er det du på det der? Tintin? Det er Poirot og Poirot. Nei. Sånn, jeg liker estetikken sånn at altså, de forsøker ikke å være naturtro. Some post. Jeg passer med han, altså. You fancy yourself, don't you, at solving mysteries that are too difficult for our poor thick head British police. Veldig sånn ego-trip det her, ja. Han har jo en lang karriere han pyrer bak seg, så han har jo også et ego til, eller en historie til å backe opp egoet sitt da. Dette er jo ikke bravado i seg selv. Extra? Han er så ekstra. Yeah. Yours extra er busy. Han er jo ganske ekstra, det er helt sant. Japp. Er mysteriet eller krimsjangeren noe dere liker å konsumere i mediene deres? Ja. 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 I sånn TV, ikke bok, men TV-serier. TV-serier, ja. Setter veldig mye Criminal Minds i den sjangeren. Og CSI og litt sånt. Ja. CSI i Miami. Jeg er mer New York, men jeg har sett litt Miami. Ja. Nei, det eneste jeg har sett av TV-show som har med politiet å gjøre er jo Pacific Blues. Det er kanskje noe helt annet. Men det er jo også et fint sommerminne for meg. Det er påske nå, Lasse. Ja, det er sant, og i påsken så er det da mer dyptenking, mer mysterier, mer seta clues, men som sommeren så sykler man rundt i sykkelshorts. Ja, yes. Men som sagt, jeg har sett mye midsommermøde. Det synes jeg, husker jeg, synes var veldig kjekt. Men det gikk veldig sent på sommeren. Gikk det sånn klokken 11 på kvelden eller noe sånt. Det er jo sommerfølelse når man sitter og ser på disse programmene når det egentlig er for sent. Men nå drømmer vi oss vekk til sommeren allerede igjen, altså. Snakker fransk, veldig bra. Han er jo, for de som ikke vet, så er jo Poirot belgisk. Og i Belgia så har jo de flere språk som sine språk. Blant annet fransk. Og flamsk. Er det første oppgaven min å ikke få skolebåta? Ja, eller så oppfører du ikke som Poirot. Poirot. Men siden jeg antar at ego-pointsene betyr at du kan handle annerledes enn det Poirot vil gjort. Beklager. Du må snakke med alle menneskene. Ja, dette er fantastisk. Dordeli-dali. Det var verdt det. Yes, elsker. Kan du dobbeltjumpe? Kan du klatre opp veggene? Jeg trykket ikke for å snakke med han. Så langt ser jo det veldig narrativt ut, men det forventet jeg jo egentlig også. Det er veldig at du sier det nå så klart i ettertid, uten at jeg sa det i begynnelsen. Men altså, dette er jo en type spill som er veldig fokusert rundt å fortelle en fortelling, fortelle en historie, og skape stemning rundt fortellingen heller enn handlingen som man selv gjør. Så dette er vel så langt innenfor det man forventet. Nå har jo ikke egentlig mysteriespill vært, eller krimspill har ikke vært det jeg har spilt mye av. Men jeg har jo spilt et par nå de siste årene. Blant annet AI The Somnium Chronicles, Somnium Files nå i høst, så jeg spilte.
Og der er det også, hele spillet er jo som en visual novel. Mm. Så veldig, veldig, veldig mye bare dialog mellom karakterer i forskjellige situasjoner. Men så er det så klart noen gameplay-segmenter innimellom også. Men da er det igjen, altså, dialogen og settingen bygger veldig mye opp rundt spenningen. Og you're making poor Rose little gray cells work. The aim is to answer the questions he asks himself by establishing the links between the clues in order to deduce an answer. Men det er jo litt kult da. Place the clues on the empty boxes to fill the holes. Select a clue with the left stick and the indicated action buttons. Ok, så da skal man skal vite da en sånn logisk sammenheng på de tingene her. Du må finne clue. Ja, så da må du finne clues først. Ok, ok. Dette er litt gøy. Dette er som Cluedo. No. Ja, det, ja, ja, ja. Man skal finne mistenkte og spor. Det er spor på lampen i stuen, og da må du gå dit. Og den første den får jo et juicy, juicy tip. Det er lenge siden jeg har spilt Cluedo. Eller som det heter på den tiden, mistenkt. Mistenkt. I alle fall den utgaven. Som de amerikanerne kaller det, clue. Ja, det er fordi amerikanerne Cluedo litt for langt. Ja. Det er kutt i buksa. Hvis det er noen amerikaner ute, vi er glad i dere. Du må finne kluene til på Jesus. Relaxed attitude. Er det en klu? Det er tydeligvis. Hva er det å trykke på den for? Er du? Nei, du trykker ikke, du bare beveger seg til han begynner å vibrere. Ja, jeg ser hvor du må være igjen. Til magen hans, han ser mett ut, ja. Hat-tipped. Hva var det? Hat-tipped-back. I bet he thinks he's already caught the culprit. He's in a good mood. Ah, ok. It's a clue. Men da får vi vite dette her, hvordan da han godeste Poirot deduktet situasjonen. Han så på kroppsspråket og bekledningen til han detektivene. En annen ting som var litt kult da, var jo at du, jeg vet ikke om du trykker trekant eller X. Trekant. Ja, for hvis du hadde trykket X, så hadde du fått et annet minigame å lese. Da var det samtale, det var en snakkeboble. Ja. Sånn at du får muligheten til å spørre spørsmål. Da var det en råtte. Married but separated, no children. Jeg føler at det er et svar på hva type kvinne. In her 50s, divorced, no husband. For hun er en sånn som blir skilt. Du vet, det er en stereotype. Ah, her får du lov til å... Ah, du må være frekk, du må være frekk. Ja, du er jo ja. Det du som... Ja, vil du dyppe inn i... Her spørsmålet da, vil du dykke inn i hans sine forutinsetninger, eller vil du vise at du er tøffere? Altså, når, hva ville Poirot gjort? Ja, men det er akkurat det. Jeg kan for lite Solaris. Følge boka. Ja, hva sier boka? Jeg, som du som er Poirot-eksperten her, Marius. Han hadde nok sagt trekant, svaret, tror jeg. Nei, nei, nei. Jeg tenker at i begynnelsen av saken, jeg er helt uenig her. Jeg tenker at i begynnelsen av saken, så vil Poirot prøve å finne ut, i begynnelsen av saken, så vil Poirot prøve å finne ut hva alle folk tenker for å få et større, det er helt etter bildet. Så han heller, se hva han tenker. Han begynner på firkant, og så senere. Senere oppklart. Så bruker han så i kanten her. Firkant er sånn her forplay. Yeah. Og så bare setter jeg inn støtet. Dette spillet her har forresten, håper jeg, 16 års aldersgrense. Det er 12 års aldersgrense. Hvis du er yngre enn 12 år og ser på dette her nå, så bør du ta og snakke med noen voksne personer og se om det er greit at du fortsetter å se her. Men se på her da. Anbefales. Ja, absolutt. Uansett. Eller les bøkene. På her også, jeg vil si et lavere aldersgrense på tv-serien enn... Ja, altså det er jo sjeldent at de viser, altså de viser jo kanskje et lik, men det er jo generelt sett altså en hånd eller en fot eller noe. Det er jo ikke et fullt blodig åtsel dette her. Det er sånn hånd. Ja, men jeg var på han politikonstabelen selv ut på meg. Ja, du må ikke, oi, her er det en hånd. Jeg tror det betyr bare åpne døra. Liksom. Oi! Men her, der bare ligger det greia. Jeg forstår hvorfor dette tåler oss grense. Her får vi alt servert i... Observe the object from all angles. Og du kan snurre rundt på det. Se på boken fra flere. Ah. Det er en bok, bibliotek. De name droppet spillet. It's open at the letter A. Etter letter A. Hvordan vet du det? Dette er som å være på biblioteket. Lese og et. Se etter fingeravtrykk på materialet. Helt sant. Det er det en lunsjpose? Alle ansatte i seg. Er det mulig å gå ut av denne scenen her? Ja, se oppi da. Det var mye bedre enn jeg var redd for. Jeg forventet det skulle være øynene oppi det. Men er det mulig å gå ut av denne scenen uten å finne det treet? Eller Railroader? Så jeg spiller deg til og, Tolerskens ikke. Men jeg tenkte på at det var togstasjon.
Du kan prøve å feile. Get your mind out of the gutter. Men det er derfor jeg styrer, og ikke du i dag, Grim. Jeg er ikke kaotisk, sånn som deg. Ja, hvis dere ikke har fått det med dere, så er Grim, nei, ikke Grim. Marius har drukket litt for mye kaffe i dag. Kaffe? Hva mener du? Har vi rett spill på? Ja. Jeg måtte bare sjekke at vi hadde rett spill på Twitch, for jeg kjente Lasse ikke igjen... Lasse stoler ikke på Grim. Jeg kjente ikke igjen ikonet som var der borte. Oi. She just has one wound on the back of the head. Hun over 50, hun holder seg godt. Other wounds are signs of struggle. Det. Hva er det du tenker på folk som... Det er før i tiden. Ja, det er sant også. 50 er jo de 39, så. Ja. Did she drop it when she fell? Det er for deg, jeg forteller meg selv. This poor woman's head is resting in a very even-shaped pool of blood. Even-shaped? Even-shaped. Ja, men det betyr at hun ikke har blitt flyttet. I can't see any other mark on the floor. Jeg vil jo nesten ha antatt at hvis blodet er unaturlig jevnt, så er det unaturlig jevnt. Altså hvis du mister blod kaotisk, så er det litt sånn der... Det er ingen blood splatter. Altså hvis det er unaturlig jevnt, så er det sikkert fordi noen har brukt en kost og kostet det ut. For eksempel, altså, du vet jo hvordan sånne Zen Gardens er, med sånne merker rundt omkring. Hvis det er sånne kostemerker i blodet, så er det unaturlig igjen. Mm. Og det så han ikke, det var naturlig. Det var uten Zen-merker. Jeg liker at det er sånne pixel-hunting. Altså, det er veldig pek og klikke. Ja, det er jo det. Det føles som en videreutvikling av point-and-click-sjangeren etter. Ja. Eller bare en moderne adaptsjon av den, kanskje. Hvis du ser prisene for tobakken, det er jo... Jeg mener... Tyggisen. Tyggisen er dødsbillet. Vi tar en kompleks mekanism. Deciphering. Observe object from all angles. Du må se på det fra alle vinkler. With the left stick. Yes. Så langt virker jo dette. Altså, dette her er et spill som egner seg egentlig for alt mulig spillere. Fordi altså, det lar deg undersøke ting i den hastigheten du selv vil. Mynt enigheter. Et rest av det til. Hva? Du må åpne. Jeg synes dette er tilsvaret. Altså, svaret til forventningene. Jeg er fornøyd. Ja, du hadde jo store forventninger også. Ja. Så det er jo bra. Det må sikkert... Må du kanskje velge en sum først? Hei, gå tilbake og se på tavlen. Sånn at du kan se hvor mye du skal slå inn. Det er noe på siden der. Det er noe på siden. Det står 5. 5? Ja, riktig, ja. Kanskje du må trykke 5. Interact med L2. Eller fjerne låsen som er der oppe. Ja, det må du også. You need to open. Dette er noen som kan bikke bo, altså. Det er noen som har vært borte i et kasseapparat før. L2 pluss, right? Og backseat gaming! Hand me the controller, you're playing it wrong! Jeg har sett alt det på året, ok? Jeg liker hvordan på året var det sånn, a mechanism on this... Det er sånn den er i serien nå. Han har aldri brukt et kasseapparat før. Nei. Han har jo vært en inspektør, politiinspektør. Han er for en høy grad. Aldri jobbet i butikk. Han er belgisk. Yay! Og penger! Money. Minus 2. Minus 2. Er det pluss 2? Det er en sånn rød lapp der. Grimme. Øgleblikk med øreblikket heter det kanskje. Something is hidden underneath. Something is hidden underneath. Ja, men ja. Kanskje du tar pengene? Du har veldig fine penger da. Tenk en gang til da. Third time's the charm. Something is hidden underneath. Du må sikkert trykke på strek 2. Det var noe her. Ja, det kan være at du må slå inn det i kasseapparatet. Var det ikke noe med den? The ancient ritual of pixel hunting. Mm-hmm. Skal du tenke 2? Strek 2. Går det an da? Hvor er strek 2? Kanskje det er bare 2 da? I need to find the code. Åja, men kanskje det er 2 i det siste tallet i koden. Ja. For det er strek 2. Og så var det en 5 på siden, var det en strek før eller etter? Ja, så 5 også, ja.
Hvis du går, ser på siden av kassaapparatet igjen. Åh, her har vi detektivene på vei. Fem er det første. Fem er det første, ja. Og så går du ut... Nei, åtte er det første. Åtte er det første. Åtte, fem, to da. Ja, ok, åtte, fem, to. Det var jo litt gøy. Samarbeid. Vi trengte fire folk å finne ut av den. Det er et spill som, det er kanskje kun 12 års aldersgrense, men dere trenger åpenbart en gjennomsnittsalder på cirka 30 for å spille dette. Så finnes det. Tror gjennomsnittsalderen er mer enn... Husker vi hva nummer er nå? 852. Ja, det er bra. Dere har bedre kommet som meg. 491-00. Det er nøkkel. Åtte! Det er nøkkel. Altså, jeg vil alfabetsang, ikke tals. A, B, C, D, D. One clue is available. Congratulations, you've won et eller annet. Award single gear. Og vi fikk ego points, vi er like tøff som på her. Vi gjør som på her også. Fikk vi skill tree. Se om vi kan besudle de grå hjernesælene. Ja. Motivere. Hvis du ikke gjør. Ja, jeg holder på. Ikke besudle. Little grass ass. Ooh. How do we explain the presence of an ABC guide on the counter? Passer disse tingene da? Jeg føler at ingen av de er relevante der, altså. Material proof. Ja, den er sikkert riktig. På en av de. Clues med. Altså. Men jeg tror vi mangler riktig. Jeg tror ikke vi har kommet til løsningen, for vi ser at vi mangler jo to clues her. Jeg antar det betyr. Men hva er de to da? Vi vet jo ikke hva de to tingene som mangler. Jo, det står der. Jo, men vi... Mrs. Archer was alive. Ok, for å se hva clues er. Ok. Mrs. Archer... Was last seen alive 5:30. Yes. Og så letter sign ABC announced... Announcing the murders. No object of value for sale in the shop. Ja, for det er jo en ting... Altså, da er ikke det at theft... Åja, men det var jo den andre saken, var ikke det? Hvis du går tilbake... is theft the motive for the crime? Ja. Så det, ok. Den er det ikke. Den kan vi kanskje svare på. Vi har i hvert fall ett clue, sant? No Nei. Objects for sale. Ja. Men vi trenger ett clue til, ser det ut som, for å finne ut av dette. Der, den også. Ja, den er en touch. Den kan du ta på trekant. Ja, da har vi klart å bevise at tyveri ikke var motivet. Sick. Dette var jo kjempegøy. Dette her er jo en klassiker i går siden. Jeg har jo ikke spilt dette før, men fra 2016. Men det ser ut som at dette her egentlig er en golden gem som har ligget uoppdaget. For meg i alle fall. For allerede nå synes jeg at dette her er kjempefascinerende. Derfor burde alle låne det på biblioteket i dag. Nei, det må dere ikke gjøre, vi har kun ett eksemplar. Så kanskje noen bør gå før dere som sitter akkurat i denne stolen. Hvis dere vil, kan dere gå inn på bergenbibliotek.no og søke på The ABC Murders, eller bare ABC Murders uten de. Og da vil jo dette her være et av de første alternativene. I tillegg så klart til bøkene og serieadopsjon og lydboken. Lydbøkene blir ofte lest av skuespilleren som spiller på da, i serien. Ja, hvis de er på engelsk, men vi har også glatt norsk, hvis du foretrekker norsk. Du må ha på engelsk. Kan lese på norsk. Men jeg er usikker på om det er bokmål eller nynorsk. Eller en annen dialekt. Sant det. Pårå-dialekt. Kanskje pårå egentlig snakker trønder. den norske, jeg ler fordi det føles absurd, for det er ikke trøndersk. Mm. Er ikke det jeg tenker på den norske versjonen av fransk? Nei. Men det er litt som en venninne av meg hørte på russisk bok på bokmål lydbok. Og så var en av karakterene som er russisk i boka hadde bergensdialekt. Okay. Så da noen dialekter henger sammen med noen språk. Men hvis dere tenker, okay, hvis dere skulle oversatte fransk språk til en norsk dialekt, hvilken norsk dialekt vil dere bruke da? Stavangersk. Ja. Jeg er egentlig enig med den, altså. Jeg er enig med den. Jeg er så sykt. Jeg liker det ordentlig. Ja. Er du sykt løye? Så snåle. Oi, han ser seg selv i speilet. Three ego points. Å, han sjekker barten sin, Ah, hva sa jeg? Ja. Oh, god. What's in the box? It looks like you have to slide the slats of wood to open it. It looks like it, eh? Men dette her spillet ser veldig ut å falle inn i kategorien cozy gaming.
Altså dette er et spill du sitter deg ned og tar den tiden du vil med det, og finner ut av ting. Du får hele tiden følelsen av framgang, med mindre du setter deg fast et sted. Og da er det sikkert superfrustrerende. Ja. Ja, og du sitter alene. Ja. Ja, nei, så kan du ta du backseat gamers, sånn som noen har tre steg av akkurat nå, mm-hmm. så kan Hva det sikkert du? Lett bli frustrerende. Du kan trykke back på rundingen. Det må være noe interakt. Tidsblagt. Men det er jo bra laget, for det er veldig mange sånne små puzzles. Nei. Og sånn sett kunne de jo også gjort at spillet kunne vært et horrorspill, veldig enkelt. Ja. Fordi horrorspill liker å padde ut tiden mellom scares. Men mellom at de skremmer deg, med liksom ha sånne puzzle-segmenter. You did something. Men jeg tror nok at Agathe Christie er vel ikke kjent for grøsserbøkene sine. Har hun skrevet noen grøsserbøker? Oi! Det er noen av mysteriene som går litt i grøsserretningen. Okay. Det er det. Men de er jo siden og siste murders. Ja, det er vel pene, rene mord. Det er vel det Nei, men kjent for hun generelt sett er kjent for. Closed room murders. It is blocked. Mysterious. Baroer på saken. Synd at vi ikke har noen sidisere som kunne snakket i dag. Poirot er på saken. Vi beklager til alle sør for Bergen. Ja. De er ikke her til å representere kun, seg selv. Ja, det er kun Grim som er skyldig i dette. Der, oi, der er det noe. Hva var det for en dialekt? Olala. Den norske franske dialekten. Eller nansk, som det heter. Nansk. Oi, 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 du finner jo alle knappene, du. Touch all the buttons. Nå tar vi nærmere oss. Dette er jo så glad noe som eksperten vår i Poirot, Marius, har sett mange ganger på TV. That's what you want. Det er det samme skuespillet? Det høres veldig likt ut. Vi kan jo søke det opp og se. Okay. Just to be certain. Noen tar opp Google. Ja, jeg håper på. I'm on the case. Oh. To my dear Aunt Alice. Mary Drower. Miss Mary Drower. Veldig fint at hun la igjen adressen sin bak på bildet. Have you found anything? Jeg liker på Google står det eventyrspill. Veldig eventyr. Nå skal vi ut på eventyr. I'm going on an adventure. Det er sånn som Mario, det er jo også et eventyrspill. Det er veldig liggende dette. I've finished with this subject. Yeah. Det kan jo hende at du har mer du kan finne her. Ja, det er jo det jeg tenkte da. Det bytte ut på Switch i 2020. Seriøst? Mm. Oh, så kult. Så det, det er et spill som jeg ser kan egne seg veldig godt for Switch. Ja. Vi må kjøpe inn. Buy it. Må jeg virkelig? Ok. An inscription in German. Souvenir of our honeymoon in the Black Forest. To my Alice forever. Det var Steam det. Hvorfor, hva du gjorde på grep? Hvorfor lå det bildet? Ja, det er det da. Ja, nei, fordi det som jeg kan fortelle fra bakhistorien, som dere kanskje ikke har fått med dere enda, er jo at hun som er død nå, hovedmistenkt, er mannen hans, som er da den Franz Ascher, som også er tysk. Så det var da han som var der. Men de har jo vært skilt en stund. Så åpenbart så er jo de skilt for en grunn. Han var alkoholiker og... Ja, han er alkoholisert. Det som ble sagt... Det ble sagt. Det er mulig at noen har mast over an alle hendelsene her. Men, noen har mast, ja. Dette er jo så klart et spill som egner seg, jeg tror best, på egen hånd. Hvis du er mer enn ett menneske, så blir det nok enten distraherende eller frustrerende. Så klart litt avhengig av hva dynamikk som er i sofaen hjemme da. Hvis dere har en dynamikk der en person for eksempel liker å sitte og hekle, mens den andre sitter og spiller, og at de hjelper litt frem og tilbake, så går jo det veldig, veldig fint. Dette kan være en sånn cozy social gaming, som ikke nødvendigvis er super aktiv hele tiden. Du må få den helt inn i sentrum, Helene. Det sier jeg også politisk, nei, det gjør jeg ikke. Oi, den sånn snur. Alle mine timer med Professor Layton kommer til nytte. Oi, ah, du kan får du snu den? Den i midten, nei. Men du må bare snu alt sammen en opp, da.
kan jeg skal zigzagge tilbake og frem da? Nei, nei, nei. Blir vi sittende her resten av streamen, Grim, tror du? Ja. Nei, nei, nei. Ikke tenk på det. En sånn passes at det er jo gøy. Julian Duttel, det er ikke han. Det er ikke samme voice actor som der, dessverre. The wooden flower is preventing the circle from moving. Kan du slippe fra deg der, og så kan du flytte på den igjen? Ja. Det var det som var tanken. Er dette en typisk Professor Layton-puzzle? Det er sånne her type puzzles som var i hvert fall i det spillet. Det minner litt om Puzzle Agent også, som er ganske moro. Ja, det klikker vel inn i spesielle vinkler. Ja, den har spesifikke punkter. Det handler om perspektiv, folk. Ja. Og fy, nei, ikke det... Jeg vet ikke om det er Resident Evil eller noe som hadde en sånn der... Jeg tror ikke Resident Evil, det er i hvert fall et eller annet 3D-skrekkfilm-spill som har en sånn visuell puzzle der du skal ta opp en greie, så må du ha den i rett vinkel sånn at lyset kommer gjennom, sånn at det former et eller annet bilde. Jep, det er det nye Resident Evil 4 Remake. Ja, ok, ok. Det er flere av spillene som har den. Ja, men nei, det er alltid veldig vanskelig å få de inn på nøyaktig den korrekte vinkelen, selv om du ser hva som er der. Og det er frustrerende. Altså, så jeg håper... Hva for noe? Du må liksom vri på den, den gir riktig, og så må den opp. Ja, for du må både i, ja, i alle typer forskjellige 3D-akser. It's a wooden flower. Ja, dere hører, dere som laget det spillet, hvis dere har tenkt å gjenutgi det med nye stemmer, så er Grim klar til å ta rollen. The circle from turning. Jeg ble skuffet, det er ikke samme skuespiller som jeg har voice actor. Men skuespilleren gjør en god jobb da. Du fant spillet. Du fant alt nå. Ja, der er en dør. Kan du åpne den? It is blocked. Oh. Men, hvis du trykker direkte på den tynne da? Den tynne? Og er den, ja. I see what you mean. Jeg tror kanskje det er en til vi må løse. Men sikkert du trykker på en av de der, gule tingene. Det kan jo også hende, ja. Ellers må vi snu på en sånn... Under sad. Det jeg lurer litt på. Er dere... Hjemme hos dere, nå trenger dere ikke avsløre hvis dere har masse hemmeligheter der, men har dere mange sånne ting med finurlige låser som det er umulig å komme seg inn i? Jeg har lyst på mange sånne ting. Ja, altså en bokhylle med en sånn hemmelig bok man tar, så er det et hemmelig rom bak og sånne ting. Jep. Er det vanlig, tror dere? Tror du mange folk har sånne ting? Nei. Er det en hemmelig... Er det liksom den hemmelige tingen rundt altså alle ingeniører, alle designtrender, inventartrender? Altså egentlig er det masse sånne ting, men de er hemmelige. It's a bird. Oi. It's a bird that spans. It's a bird, it's a plane. It's a bird, it's a plane, it's Poirot. Har vi lyst til å ha fuglen i den retningen fuglen sitter på pinnen, kanskje? Vi må se på de andre, for å se om det er noe som... Det er forskjellig. Ja, forskjellig. Ja, for den står jo den står i rett retning. Med mindre han sto 90 grader siden. Hva med de topp-greiene? Må se på alle fuglene. Oi. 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 These drawings appear to be attached to the chest of drawers. Ok, så de kan ikke bevege seg, eller de andre som kjenner. Kan bevege seg. Nei, men den er... Skal vi se... Den veien der... Men så langt er dette spillet over all forventninger, så dette er jo sånne gøye puzzles som jeg liker å sitte med. Men jeg ser også for meg også at gjenspillingsverdien i dette spillet her er nok rimelig kort. For jeg ser jo for meg at alle disse puzzlene her er handcrafted, og at de bare fungerer på en måte. Så med en gang du har gjort det en gang, så har du gjort det. Åh... Oh. Klikk. Ola. Très bon. Maui. Bare se, Helene bare speedrunner alle disse her. Easy peasy. She's a true gamer. Det er ikke litt det allermeste, det er kontrollene. Ja. Til høyre. Mølla. Men jeg tror også det vi driver på med nå er en sånn ekstra greie, for det virker som vi hadde jo et klu å gå etter å finne ut om hun er niesen. Så kanskje dette gir oss ekstra informasjon. Alle clues.
Ja, det synes jeg også. Oi. Det er med ego point. Og ego points. Ah. Fordi at vi har løst ting. You gotta catch all the ego points. Exactly. Mm-hmm. Men da er igjen spørsmålet, kunne vi gått videre uten disse kluene og da fått en ufullent eller en bad ending? Jeg vil ikke vite dette. Vi skal finne alt vi kan finne. Yeah. No. Der har du completionisten som kommer frem. Dear Mrs. Asher, Riste alle buskene. I have informed my superiors of your wish to apply for a loan to acquire the lease of the shop you rent from Mr. Fairfax. Mr. Fairfax. Despite the seriousness of your case, I regret to inform you that your request has been denied. Fikk ikke penger! The amount of your personal contribution, 11 pounds, is not high enough and represents... Så spørsmålet, 11 pund i mellomkrigstiden, var det mye penger? Eller kom hun der liksom, jeg har noen tider i lommen, men... Var nok en del, men jeg føler ikke det er så... Jeg føler ikke det er rart å be om et lån. Oh no, så deprimerende. Har det. Prøver de å si at det er selvmord, er det det som er? Ja. Virkelig så. Ja, jeg skal ikke si noe, men... London. It's strange to find such an elaborate medicine from a leading London laboratory in the home of such a modest woman. Så det er dyr. Hun har dyrmedisin, eller eksotisk hostemedisin, i skapet sitt. Det er det man kaller det nå om dagen. Ja da, eksotisk hostemedisin. Da har vi utforsket her. Altså, går det an å se på bildene på veggen? Du må legge det i sengen. Nei, 8 timer. 8 ja, timer med søvn. Det er det. Men det er sikkert... Det er så klu. Og vi kan ikke se bak kameraet, holdt på å si. Vi kan ikke gå mot kameraet. Nei, jeg kan ikke... Jeg kan bare snu han og gå mot deg. Jo, men det er ikke noe... Ok, ja. Nei, jeg kan ikke... Jeg prøver å en method investigator. Han setter seg inn i rollen som offeret. Så han må jo liksom leve livet hans for å finne ut hva som har skjedd der. Legge seg i senga og... ja. Direkt litt den eksotiske... Was Miss Archer killed on sight? The body was found... Ja, vi har ja hun ble jo sett i livet da. Men vi har prøvd disse kluene. Ja, da vet ikke jeg da. En sted litt sånn den. Ja, den plutselig da ble sett i livet. Nei, men vi har prøvd... Ja, det funket ikke. Den andre? Nei. Nei, den ja. Nei, ok. Nei, for det virker som du bare kan prøve... Til, så lenge du vil med de der little great. Little great. Ja, så vi kan prøve sånn. Nope. Men det er jo litt. Jeg synes det er mye gøyere å faktisk dedukte enn å bare prøve å putte inn puslespillbiter til noe passer. Absolutt. Hva med den der urunden der da? Ja. Ja, det er objectives nå. Nei, jeg tenker på den urunden der borte. Og urunden var det du sa, sånn som den runde. Er det ingenting annet å se inne her inne? Jo da. Her. For jeg har ikke fått sjekket av crime scene. The newspaper. Ah, det er sikkert... Magazine, the papers in order. There's nothing there. En box. Well, over yourselves. Det er som hyllene i biblioteket. Nothing suggests any sign of a fight. Success. Men jeg føler ikke, det er ikke jo, det hjelper oss ikke på å vite om hun ble drept her eller ikke. Samtidig kan det indikere at hun ikke ble drept her. Ja. So, Poirot, any news? Any news? Is things. Prints all over the counter. Normally, the tobacco shop does not sell ABC guides. Exact. Mon ami? Jeg lurer på hvor Hastings har fått filleren et sin på. Of course, my friend, I'll do it straight away. Straight away, så bare står det bare en stund. Det var ikke... en power move. Oi, et clue available. Jeg fikk et eget ego point. Ja. Og en clue available. Nå kan vi legge det inn. Was Miss Archer killed on sight? No. No. No other marks on the floor. Ja, ikke sant. She was killed on sight. Dun, dun, dun. Miss Asher was killed here.
The absence of marks in the shop and the regular shape of the blood stains indicated beyond a doubt. Mm. Beyond a doubt. Jeg har point. Hey, vi og Pyro, vi er samme person. Mm-hmm. Tobacco shops, surroundings, som man går ut av. Ut av. Get out of there. Get out of here. Oi, nei, det hadde du allerede sett. Ja, jeg hadde... I have seen it. Det er koselig butikk. Altså, det minner meg litt om skomaker Andersen sin skomakeri. Jeg tror det er litt mer blod her. Ja, du har ikke vært der på en lørdagskveld. Altså. Ja, så du vet ikke hva Tøffeløs kjenner på. Stol på tøffe Tøffeløs. Skal vi gå og kjøpe litt grønnsak? Ja. Yeah. Give me the lettuce. Yes. Hun så ut som hun hadde serious business. Å nei. Veldig... Står det med mobilen sin? Ja, ser det som mobilen. Nyeste iPhone 14. Herregud. Å. Og hun røykte hele dagen. Nei, en kjede røyker. She's a big smoker. Helt riktig, Marius. Jeg kan boken utenalt, ok? Du kan faktisk sitere setning for setning. Ja. Yeah. På norsk er det kjede røyker. Ok, vi har et nytt spørsmål. Hva vil du så spørre om her? You say that the strawberries are not fresh. Ask what the relationship both were. It's a victim. Jeg tenker at altså, Pyro, han ville begynt med et indirekte spørsmål. Han ville ikke gått direkte på den lurer. Han ville liksom prøve å føle ut personligheten til personen. Så vi skal høre hvor mye salaten koster. Ja. Nei, jeg ville sagt at strawberries ikke var fresh. Fordi da går vi tilbake på de strawberries vi fant tidligere som hadde sølt gjennom posen. Så har vi noe å vise det til. Your strawberries happens to be rather soft. Soft? The cheek of it. What are you trying to say? Jo! And for starters, who are you? Hæ? Eagle Point. The detective. Kunne sikkert vært flere. Ja, hun er insolent, det vet vi nå. With your accent and your odd way about you. And you'll hear about Alice's murder, I suppose. Well, I've nothing to say to you. Jeg likte dialekten. Did you speak to the victim yesterday? No, I never saw her. Hun er favoritten min i serien så langt. Accuser of making fun of you. Ask nicely. Hun er insolent, så hun er skikt snill. Jeg tenker å provosere hun for oss ikke noe som helst sted. Nei, det tenker jeg jo. Men samtidig oppfører hun seg ganske kjipt, så fortjener hun at vi er snill. Ah! Yes, please. She's contemptuous. Med Barton. Ja, det er ikke fordi at det ligger et lik i butikken rett ved siden her. Har vi noen grunn til å si at hun gikk inn i tobakkobutikken? For vi vet jo at den posen med jordbær lå der, men det er ikke nødvendigvis at hun tok det inn. Vi ser ikke noen sånne røykegreier der. Nei, det var heller ingen røykegreier der. Men hun kan ha gått inn for å kjøpe røyk, men det vet vi ingenting om. Ja, alle disse tre alternativene er litt sånn søss. Ja, jeg føler at vi ikke har noen grunn til å påstå noen disse tingene her. Altså, hva lyger hun for? I så fall, siden alle disse her er litt sånn toppelig, så tror jeg kanskje jeg ville sagt... Jeg tenker det eneste vi kan gjøre er accuse of lying, fordi hun sier at vi snakker rart om strawberries nå, men vi vet jo at det var dårlige strawberries inne i butikken. Ja, det er sant. Så det er det eneste som jeg føler kan fungere her. Altså, hun har jo en pakke med fyrstikker og røyk og jordbærene hennes i butikken. Ja. Ja, så du tenker at hun har gått inn og tatt sin røyk? Ja, da kan vi si det. Altså, vært og kjøpt røyk eventuelt, ja. Eller at hun har fått jordbær i bytte. Det kan være. Vi kan ta og prøve. Vi kan prøve. Det var en tobacco shop, for sånn. Ja. I know that you went to the tobacco shop yesterday. Ja, det er det i går. Se det. Da jævlig er det veldig dette her. Her går det fort. Her er det enten flo eller fjerde, ser jeg. Jeg tror jeg skal minne henne på hennes Ja, duty. Ja, jeg tror det. It's your duty to tell me if you saw something unusual. Who do you think you are telling me what to do? Get Perron. Away from my store. Han sa jo ikke at han var inspektør da, så Get away from my store. Det virker som vi burde sjokke henne. Congratulations. Valgte en pris. Hey, you are a failure. Fantastisk pris. Nancy Badley. Poor quality vinegar. The smell could awaken the dead. Ja, men det er jo akkurat det vi trenger. Mm-hmm. Har dere spilt noe mye point-and-click-spill?
Nei. Litt grann. Er det Monkey Island og den type ting, eller er det noe litt mer modern også? Har du spilt Monkey Island 4? Jeg har ikke spilt det. Ikke jeg heller. Det er på listen, men jeg tenker jeg må spille gjennom de gamle først, for de er lenge siden jeg har spilt. Ja. Puzzle Agent er vel en av de tingene som er nærmest på en glikk. Ellers er jo L.A. Noir og jeg har fått på en glikk. Sånn man... Spilte du Heavy Rain noen gang? Nei. Nei, ok. Nå må du gå inn igjen. Establish the time range. Det står det new question available. Ja. Vi har fått et nytt spørsmål som vi kan finne clues til. For vi skal snakke med Niesa. Mm. In the back new of question. The shop. Oh ja, for da gjør jeg ok. De små gråse med det. The body removed out of respect for the victim's knees. His attention is commendable. Yes. Og ja, er Niesen her nå? Mm. Ok. Hun har kommet for å gråte. What was Miss Asher doing when she was killed? Smoking. Wait, what? She has just one wound at the back of her head. No objects of value for sale in the shop. Ja. Er det relevant da? Nei. Nei. A cigarette pocket near the victim. Pack. Set. Ja. Så ja. Han solgte sikkert røyk til noen han hadde plukket opp den, så den... Ja. Packs in the middle on the shelf. Ja, så hun var jo sikkert mot hyllen da. Og den også, ja. Og... Den, ja. De tre tenker jeg relevant. Yeah. Oh. For det forteller at hun står med, hun stod med ryggen mot hyllen og plukket ned den pakken, og ble delget tilbake hodet. Så det heter på Bergen. She was struck down. Ja, yeah, ikke sant? Det var noen som bonket hun, rett og slett. Big bonk. Hun ble ganket. Hun ble ganket. Som det sier i Arndal, can we establish a time range? Ja, så det er jo mellom 5 og 11, er det ikke? 5:30 and 11 in the evening. Can we reduce the time range? No. Jo, kanskje den boken. Ja. Can't tell the butter is not visible. I don't know anything. Jo, men det har jo noe med sola å gjøre, hvis det er mørkt og sånn. Det er sant. Silent tobacco shop. Nei, jeg tror ikke den. Jeg føler det er ingenting som kan koble sammen, jeg tenker. Sadness. Profound sadness. No fingerprints. Dette føles som motbevis at dette her er altså, vi har jo bare en sånn bundle of clues, og så har vi bare... Ja, det kan hende at de ikke har noen sammenheng med akkurat dette her som vi ser på nå. Ja, det er sant. Det kommer sikkert flere spørsmål som det kan, de kan være aktuelle for. Oi, oi. Der har vi en jes nå, var rask. Skal vi se om den faktisk er trist? No. Ikke really sad, though. Lower dice. Er tårene salt? Han må smake for å se. Okay. Hjertet du som var modest black lens. Du må gå en svart, eller så er du ikke trist. Det er derfor jeg alltid går svart. Fordi du alltid er trist. Alltid, ja. Sørger over livet. Det er livet, ja. Livet er så kjipt. Det er det hele året. Please excuse me, Mademoiselle Drauer. Drauer. The man that she stops crying. Yes, please. Silence those tears, woman. No more salt in this establishment. Du kan jo være en skikkelig kjip person her, da. No. You were very fond of your aunt, am I right? She was the only family I had since my mother died. Hva skjedde med øynene hennes? Children to do study there is... Ja, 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 du, altså, du må jo putte den on the spot, da. Nei, spill. Your aunt did not have any children. Is that correct? No. Det er jo begge to, altså, de sier jo det samme. Hvis jeg tok den andre, så kunne jeg fått tre. What do you think about Franz Asher, your aunt's husband? He never left her alone. Poor aunt. She used to drop by all the time and make a scene. Akkurat sånn som vi nå kommer på Hovedbiblioteket og hilser på deg. Dropping by and making a scene. Yes. Familiedrama. Mm. Her var det litt mer kanskje i samme gaten og ting enn veldig sånn dramatiske motsetninger. Afraid of her husband or would go through with this. Ja, tror vi at Alice var redd for mann, eller tror vi at mann ville drepe henne? Hva vil du spørre om? Altså, det til venstre tenker jeg er mest skånsomt. Mm. Men er det Poirot ville spurt om? Er det det som får svaret til Poirot?
Ja, Marius ville på Rå. Ja, det er du som er Poirot-eksperten av Marius. Altså, Poirot hadde en av... Poirot hadde smørt barten sin med bartevoks. Ja. Han hadde tatt et steg bakover, og så... Jeg tror han hadde tatt trekant, kanskje. Trekant? Mm. Ja. You are not very surprised when you heard what happened. Oh, but I was. You see, it was a nasty piece of work. But up until yesterday, it was just... Brynner ble en at ease, for du spurte. He shouted a lot, but she wasn't afraid of him. Why, he used to slink away when she turned on him. He was afraid of her, if you like. Da fikk du ut det. Så da virker det ikke som om han ville vært den som drepte henne, fordi han... Ja, ikke sant? Hey, say that a divorce would have been a solution. At this time? What? Det er litt sent nå. Ja, hva tenker vi? Ja, jeg tenker at en divorce is a solution. Ja. Divorce is always... Should I have asked for a divorce? Oh no, sir. My aunt has principles. Ja, ikke sant? Skal vi ta noe? Tenker hun at du er insolent? Eller er det hun som er insolent? Hun blir insolent av at du spør om det. Ah, ok. Ok, så da er det åpenbart at du har ikke nødvendigvis oppført deg med best takt. Nei, i situasjonen. Det var derfor vi tok det som mulig at det isest her også. Hastings, please see this young lady home. I feel that it's quite impossible to finish our meeting. Hvordan våger vi å spørre om she's det? She's crying. Get her home. Poirot, the butcher. Får vi minuspoeng da? Nei, det er Dali mustasje. Oh my yep. God. Small dunk. Kan man bruke Dali? Kan man equippe mustasjene på? Det er det jeg tror. Oi! Og vi snakket om replay-verdi tidligere. Altså, hvis vi kan gå igjennom dette her med en Dali mustasje. Ja, da føler jeg at alt sammen har full verdi igjen. Det er det. Replayability through the roof. Through the roof? Through the roof. Nens, er det hun naboen, ikke? Ja. Gjennom hele påska. Så langt heier jeg på Nancy. Det er hun som er favorittkarakteren min. Fine friends, Asha. Jeg liker hvordan han vagler når han går. Det er litt sånn... Ja, men han har jo en limp. Han har en limp. Det er sant, han pleier å gå med en stokk, da. Ja. Jeg ser for meg det var for vanskelig å programmere. Åh, er det fransk? Mye gameplay. Ja. Tegnestokk. Too hard to code. Du ser jo hånden hans, sant? Det er jo helt naturlig at det hadde vært en stokk der. Mm, ja, det er jeg, du heter. Det virker som om de har redigert det vekk. Den er stokk borte. Det var for mye sånn interaction glitches. Nei, det var for mange piksler på skjermen. De var nødt til å fjerne det. Ja, det hadde ikke mer budsjett. Kanskje hvis du kjøper PC-versjonen, så er det mulig å... Hvis ikke det er i baseversjonen på PC, så kan du kanskje modde det inn. Eller så kan du få en DLC i Switch-versjonen. Ja, det er sant. For kun $25, så får du også en spaserstokk til Poirot. Da kan du velge vanlig i Mahogny. Du kan velge sverdet til Cloudy Final Fantasy. Eller nøkkelen fra Kingdom Hearts. Hvilken vil du velge? Vil du redde universet gjennom Poirot sverd? Tror dere Poirot ville gått med en spaserstokk med sverd i? Selvfølgelig. Ja. Jeg tenker at skal man først ha spaserstokk, så burde man ta muligheten, altså. Men jeg vet ikke hvor flink han er til fekting. Tror dere Eddik vil sober him up? Oh yeah. Hvis vi får lov til å ta den med oss. Jeg pleier å bruke det nå, så... Nå ja. Eddik, det er liksom smaken av søndag for deg. Snort litt. Kjøtt med eddik, det er det du trenger før på mandagsmorgen. Ja, absolutt. Ta meg før man begynner på jobb. Før på seinvakta på mandag. Litt deit. Smell good awaken the dead. Smell good awaken the dead. Ja, kan jeg få lov til å ta den da? Could we awaken the dead, da? Vi får ta og se med Nancy, vår beste venn. Kan jeg få låne litt eddik, please? Accuser of selling rotten fruit. Jeg tenker vi skremmer henne med å skylde opp mordet på henne, fordi hun har vært inne i shoppen. Okay. Det står greier igjen der, så da må hun... Må jeg sette snart runde, så passiv. Hun ble overrasket. En stor sum. Accuser of lying. Nå er vi allerede sagt. Ja, nå er vi ikke, altså nå. It's not lies, but you're not quite as clever as what you think. Contemptuous. Now, be so kind as to explain this.
Look at my account book. Alice owed me £11 for fruit and vegetables. I may have had a slate at her shop, but she had one at mine. She owed me £1. And that reminds me I have to get it back from her. Oi. Oi, like an ansias. The book has saved you, but I might ask Chief Inspector Jack to throw you in the cells for one or two nights while he checks your entries. Do you want to go to prison? Prison? Now that's not fair. I haven't done nothing. In that case, I am counting on your full collaboration. Full. Det her er skikkelig sånn propaganda. Nei, ja, du, nå er du virkelig bad cop, altså. But it's true that I did go to the shop yesterday. At what time? Nå kan vi snevre det. Nå kan vi snevre det. She wanted some strawberries if I got some. I received them late, about 6. So I took them over to her. But to her. See her. She wasn't in the shop, so I just put the strawberries on the counter. Ah, she was, but man, hon var egentlig i shoppen. Skjønner du? Teft. Skal vi skylle på å si at hun tok med seg en sigarett, dings? Så theft. Accuser of theft. Ja, jeg tenker han. Skal vi få ballen ruller? Ja, ja. Trekant. Men han så i tobacco-shoppen. Ja, hun er jo samarbeidsvillig nå, da, det er sant. Ja, vi har skremt henne nok. Ja. Maybe one thing. There was always a railway guide on the counter. Alice didn't sell them. Så han var der allerede klokken 6. Hun lå bak skranken mens hun var fra seg. Hun sto i skranken. Vi skulle fikse prins, og så ble hun slått ned. Ja. Det kom med barn og spurte om sommerles. Ja. In the tobacco shop. Dette bør, her bør sensitivitetspolitiet komme og fikse spillet. Yeah. Dette har ikke aged well. Well, no. But at that time of the day, the streets are packed. Men del av bare å mysteriene som går litt inn i etnisitet og bakgrunn og så videre. Det er en del som absolutt ikke passer bra til tiden. Apropos tiden. Men nå er klokken faktisk 7:03, så selv om dette er kjempespennende og jeg gjerne ville sitte her i en time til, så tror jeg at vi må ta og gi oss her etter hvert nå, altså. Så langt er jo dette her kjempespennende, synes jeg, men jeg tenker vi må ta og gå gjennom deres opplevelser av dette spillet så langt også. Grim, du sa jo at du hadde gigantiske forventninger til dette her. Føler du at du har levd opp til dine forventninger? Jeg er fornøyd. Ja. Dette her er det eneste jeg er bekymret for nå er jo, kan det holde det seg like bra frem til vi finner, altså til og med vi finner ut av det. Altså en pårå TV-serie, jeg vil jo gjerne ha veldig mange scener, altså, og her har vi bare vært på en. Så er det 10 av disse, eller er det 5 av de, eller er det 30 av de? Ja, hvor mye levetid da spiller rett og slett? Ja. Hva med deg, Helene? Det er jo du som har styrt dette spillet, så vi kan jo også spørre deg om kontrollene. Har de fungert skikkelig, eller har det vært litt sånn... Dette hadde vært bedre med mus og tastatur, for eksempel. Jeg tror mus og tastatur er litt fordi at... men det kan være mitt problem også. Det er litt sånn fordi at den ene joysticken går en vei, og den andre går den andre for å snu på ringene, og litt sånn som jeg alltid synes er litt sånn brillant med joystick, som er mye lettere hvis du har en mus og sånne type ting, da. Så jeg tror det er bedre med mus-tastatur. Ikke at det var vanskelig i den forstand, men det er bare at det var den veien jeg skulle flytte joysticken. Ja, det tar det til å vende seg til. Ja. Altså. Så jeg tror etter hvert at du vender deg til det. Da. Ja. Men tenker du at dette spillet hadde levd opp til dine forventninger så langt? Eller bedre eller dårligere enn hva du hadde tenkt? Hadde ikke akkurat så veldig mye forventninger enn at det skulle være mord og ABC. Ikke, så langt har vi fått begge to. Ja, ikke fått sangen eller suppen, men det har vært ABC. Ja. Neste scene kommer det, ikke sant? Ja. Nei, altså, som sagt, det minner meg om sånn type Professor Layton, som spilte veldig mye på Nintendo DS og sånt, så det... Dette er absolutt et spill jeg kunne ha suttet meg ned og spilt og ikke ha 3 backseat-gamere med meg. Det, ja. Det hadde gått mye tregere da til det hjemme. Absolutt. Men hva med deg, Marius? Så dette her levde opp til dine forventninger av The ABC Murders. Så dette levde opp til... Du som eksperten, har de portrettert på Rå på en god måte?
Jeg syns det. Jeg syns at du får valgt å både portrettere han som han er i bøkene og serien, og du kan også gjøre dine egne valg som gjør at spillet blir mer spennende for de som ikke har hørt om Borra, og de som har hørt om Borra. Ja, det vil si en ting som jeg liker veldig godt, er egentlig det med at utifra hvordan du spør spørsmålene, så påvirker det karakteren du prøver å spørre. Ja, hva du får informasjon, det har en konsekvens. Ja, at det er plutselig sånn som med niesen, som bare sånn, nei, nå vil jeg ikke snakke mer. Som er jo veldig, håper jeg, troverdig i den forstand at du må spørre skikkelig, på en ordentlig, eller på en måte som vil fungere på akkurat den karakteren. Så det synes jeg var veldig, veldig bra. Ja, jeg også tenker så langt at her har gått over det jeg forventet. Jeg visste ikke egentlig hva jeg gikk til, men så langt virker det som om dette her er veldig fengende, og at det portretterer på en god måte, og altså det er i en veldig koselig pacing. Så du kan sitte deg ned og kose deg med dette her. Som sagt, jeg er ikke sikker på hvor mye gjenspillingsverdi det har, men allikevel, hvis dette har en god gjenspillingsverdi på, nei, hvis du har en spilltid på 5-6, kanskje mer timer enn det, så tror jeg dette er et spill som ikke overlever tiden sin, men likevel vil kunne presentere god underholdning hele veien gjennom. Og hvis du kan bytte bart, så. Så er det jo så klart kjempe, kjempegøy. Men da tenker vi tar den viktigste delen kanskje av episoden, og det er jo så klart yay or nay om vi har tenkt å spille dette videre. Vi begynner med deg, Grim. Du hadde store forventninger, yay or nay? Jeg tror på rett tid og rett tidspunkt, så ja. Ok, hva med deg, Helene? Dette er yay eller nay? Overraskende gøy. Selv om jeg ikke hadde mye forventninger, så forventet jeg egentlig ikke det. Hva tenker du, Marius, du som pyrokjenneren, når det opp? Som ekspert så vil jeg si at det når opp på flere områder. Spill det i dag, ta det med i påsken. Ja, og for egen skyld sier jeg også yay til denne her, altså. Jeg har lyst til å gå hjem og se om de har den på Steam. Nå har jeg så klart en annen allerede på listen foran på påskespillingen min, men dette her var mye kulere enn jeg forventet. Så jeg har kjempelyst til å spille dette. Det finnes også på Switch. Vi i biblioteket har jo det kun til PlayStation 4, dessverre. Forhåpentligvis vil jo det være kommet tilgjengelig på andre plattformer, for nå vet jo at vi bør følge bedre med på dette spillet. Dette var jo så langt den største og mest positive overraskelsen jeg har opplevd her i første timen av, må jeg si. Så jeg hadde ingen forventninger. Forventninger til det før. Og det eneste jeg har sett her nå har vært positivt imponerende. Jeg har spilt 13% av spillet. Ja. Og 71 av 600 Ego Points. Men med det må vi nok gi oss her i dag, altså. Og hvis det dere har sett her i dag interesserer dere, så har vi dessverre kun ett eksemplar av dette spillet her, så dere bør gå inn på bergenbibliotek.no raskt og legge inn en bestilling, så kommer det forhåpentligvis fram til dere før påsken er over. Men med det så må vi gi oss her fra Bergen offentlig bibliotek i dag. Jeg har vært Lasse, og med meg har jeg vært Helene, Marius og Grim. Takk for at dere også var med der hjemmefra, og så snakkes vi mest sannsynligvis først i mai. Nå blir det en liten pause, for vi skal prøve noe hemmelig nå i april, så vi håper vi kan dele etter hvert, men det blir nok ingen første timen av i april, så vi får snakkes i mai. Dere får god påske. God påske. God påske. Ha det bra. Ha det.